Det er flere faktorer som kan føre til at hjulene låser seg. Faktum er at med låste hjul så mister du lett kontroll over styringen på bilen, og uhell kan skje. ABS-systemet fungerer sånn at det sitter sensorer på hvert hjul som registrerer når et hjul er i ferd med å låse. Da slipper systemet opp bremseklossen på det hjulet, og du kan lettere ta over kontrollen igjen på bilen. Nå skal vi jo teste ABS-systemet på en isbane der underlaget er veldig glatt. Jeg tenker å kjøre ganske høy hastighet mot noen kjegler for å så nødbremse og se hvordan ABS-systemet hjelper meg å få kontroll over bilen igjen. Opp til 80. Der kjenner du det skraper skikkelig, og så får jeg masse styring tilbake på bilen. Det er veldig bra, veldig stabilt. Jeg merker at selv på en isbane, på isunderlag, på vanlige vinterdekk, så bremser bilen og holder deg stabilt rett fram, og slipper da litt opp på styringen, for nå skal jeg svinge unna en hindring. Heldigvis så slipper de fleste av oss å måtte nødbremse i trafikken for å virkelig kjenne etter hvordan ABS-systemet fungerer. Men her i dag på isbane så fikk jeg prøve det, og jeg skjønner virkelig hvorfor det har vært standard sikkerhetsutstyr på nye biler i mange tiår allerede.